Hei, hei! Nå sitter vi på Rola Villa, og det det beste stedet her. Fantastisk sted. Og vanvittig hyggelig dame som står bak her. Ja. Thank you! Hallo! Hello! Kom og besøk oss her. Topp. Skål. Yes! Thank you very much! Det er første gang i Hellas, og jeg har blitt skikkelig imponert av Santorini. Og du må bo på Rola Villa, for det var helt fantastisk. Og hun som står og filmer nå, hun en fantastisk dame som må oppleve. Så kom hit. Det fantastisk. Videre. Very nice. Hi. Hello. Dette her et lite paradis i Parisa. Helt yes. Nydelig. Vi skal selvfølgelig tilbake her. Thank you. Well, hello. Hi, hi. Hi, hi. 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 Thank you all. Thank you. Du, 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 dun, dun. Bye. Bye-bye.